Går det bra med deg, eller? Ja, det går bra, har jeg sagt. Jeg er bare sliten. Så kan vi forte oss å finne noe. Leo kunne kanskje spore opp Mekke X4, ok? Gutta! Hva med denne knappen her? Ikke få den til å stinke! Fy søren! Ut! Gå mot lyset! Steng døra! Det var så vidt, ass. Ok, vi har en jobb å gjøre. Jeg fant noe. Hei, kom og se. Det ser ut som Leo har et transpondersystem. Roboten sender ut signal på en hemmelig frekvens som vi kan spore, og parabolantennen på taket kan plukke opp signalet. Jeg tror jeg finner GPS-koordinatene. Godt jobba, Harris. Dårlig jobba! Hva gjorde du? Det er nok utenfor rekkevidde. Signalen når ikke helt hit til antennen. Flott! Hvordan skal vi finne MekX4 og Mark da? Ja, de kan være hvor som helst i verden. Hvor som helst? På planeten Jorda? Jeg sa jo det. Vent, dette er planeten Jorda, sant? Dette er Jorda. Jeg vet det. Nå. Og det er satellitter, som er rett over Bay City-området nå. Og de kan plukke opp signaler over hele planeten. Og da plukker de opp signalet til MekX4. De kan finne den overalt. Ok, så jeg må ta en sånn satellitt og peke den mot Bay City. Kom igjen! Ja, nå redder vi Mark. Ok. Vi skal gå. Bare skru av lysene etter deg. MekX4 på Disney Channel.